Fy faen, hvem er det? Han har tatt med seg en ny fremmed type. Fy faen, jeg skal bøste dem, ass. Fy faen, du kom igjen av vinduet nå. Shit. Åh, du er ferdig, ass. Anna, nei, altså, se, det er en fremmed type. Kom inn på rommet ditt. Så hvis jeg ikke får det store soverommet innen 2 uker, så legger jeg en 6D på dere to. Du vet jeg har filmene, så gi meg det store soverommet. 2 uker. 2 uker, Anna. Helvete, hjelp! Filmer du? Kom deg ut, den jævla drittunge! Hjelp, hjelp, hjelp! Da kan du komme deg ut! Yeah.